Yo tan chegou a escrever 0,0 0,0 som broktal, så har vi et hundredel. Hva blir det et gjennom 10 opphøyd til 2? Eller jeg tror Ehrenburg vil at vi skal skrive i negative tal. Negativ eksponent, mener det jeg. Det var den som de ville. Så den her er A, og det her er B.